kommer ni til oss I innovasjonsbygget. Det ser ut som de fleste har fått seg litt å bite I. Det blir anledning til det litt utover også. Men først så tenkte jeg at vi skulle ønske velkommen til Trine, som administrerende direktør I Lerum. Vi slipper en del produkt I disse dager, og vi synes det var veldig kjekt at vi ville komme hit og få det fortelle om, og la oss smake på det. Så velkommen, og hvor det litt. Takk. Ja, kjekt at så mange kom. Det jo lunsj med påfyll, bokstavlig talt. Og vi jo stolte av alle de nye produkter som vi nå lanserer. Det vel kanskje en av de største satsingene, I min tid I alle fall, I forhold til at vi nå kommer med to nye konsepter. Så vi investerer 12 millioner I nye maskiner, og ganske mange millioner I markedsføring nå for å se om vi klarer å sette disse konseptene I markedet. Men det jeg hadde lyst til å gjøre først var å gi litt status på bedriften, litt om 2019, før jeg sier litt mer om produkter som vi lanserer nå, litt bak tenkningen per serie. Så aller først da, så tenker jeg at man sier litt, de vet hvem vi men vi skal altså lage verdens beste smak av frukt og bær I saftbygde, og vi verdistyrde. Så alt vi gjør skal gjenspegles I verdiene våre, ekte, stolt, ærlig og engasjert. Og alle som jobber av oss skal være det. Da jobber vi med mye, og det utrolig viktig. Og så vi jo I tid der ordet bærekraft øver oss over alt. Det nesten for mye. Vi må ikke glemme fornuften I forhold til ordet bærekraft. For hva det? Hva det viktigste bærekraftstiltaket vi driver med? Ja, det kanskje det at vi skaper verdier sånn at vi skaper arbeidsplasser I bygden. Og I tillegg det vært mye mer. Og det som viktig det at, at dette arbeidet med bærekraft blir en naturlig del av det du gjør hver eneste dag. For hvis det blir sånn at nå skal vi jobbe med det, eller vi skal ha en egen avdeling og jobbe med det, så blir det må være en del av ryggmarksrefleksen. Og vi har sagt at for oss så innebærer det at vi tar sosiale, etiske og miljømessige omsyn hver eneste dag. Og så har vi valgt ut 4 fokusområder. Akkurat I den strategiperioden vi inne I nå, og det menneske, sunnhet og helse, miljø og frukt og bær. Menneske I form av våre tilsette og jobb med trivsel og den biten, men også I forhold til leverandørleddet vårt, anstendige arbeidsvilkår for de som for eksempel plukker bær. Så etisk handel en viktig bit av den det fokuset vårt akkurat nå. Så det sukkerreduksjon, kommer litt tilbake til det. Og så det miljø I forhold til energiforbruk og transport og emballasje, plast for eksempel. Det jobber vi mye med. Vi jobber også mye for å få ny energiforbruket på fabrikken vår. Og vi har redusert ganske mye fra 2018 til 2019 så har vi en reduksjon I energiforbruk på en 600 000 kWh. Og det lønnsomt å tenke bærekraft. Og vi har enda mer å gå på. Og så det frukt og bær, og det samhandlingen med primærleddet og den biten I forhold til norsk produksjon. I fjor da, så omsetter vi for 547 millioner. Vi hadde en vekst I omsetning på 3,6%. Vi enda på et sykefravær på 3,2, som omtrent samme nivå som året før. Det vi veldig stolte av I industrien da. Og vi kommer til å få et bedre resultat I 2019 enn I 2018. Men de tilsette skal få vite det først. Så derfor sier jeg ikke hva det blir. Men det er tøft marked og veldig press på marginer. Og jeg tror det aldri har vært så tøft som det nå. Sånn at resultatet ikke godt nok I mine øyne I forhold til omsetningen. Men det da det nå, og vi må også ta inn det også at vi har investert ganske mange millioner I en ny fabrikk. Som jeg har sagt til oss selv at det noen år nå som tøffe. De har sikkert fått med ikke at det fokus på oss.
dagligvaremarkedet og i stort fokus av året gjennom 2019. Konkurransetilsynet har hatt rassier både av leverandører og kjede for å se på pris. Det er myndigheten lurer på om de skal regulere markedet. Det går ikke. Vi må ha et fritt marked som vi kan konkurrere i. Og det har vært mye fokus på forskjeller, og det er klart vi merker da at det er urolig marked, og det strammer seg tid i forhold til konkurransen. Da. Vi har tre store kunder. Vi har to merkevarer som vi jobber hardt med. Jeg har lyst til å vise reklamefilmen da, nett. Farfar i livet skulle alle ha. Bestfar å vende seg til. Alt som en gjeng rundt øya på. Saft og syltetøy fra Lerum er laget på over 100 år med stolte tradisjoner. Kjærleik til ekte vare går i arv. Det er jo Lerum som er utgangspunktet for hele bedriften. Ekte frukt og bær, masse råvare, god smak, nynorsk, lokalt. Sørheim, Luster. Så det er et stykke hit da. Very good, Jennifer. Is there anything else I can do for you? Surprise me with one of your tasty Norwegian refreshments. Of course. Remember, zero calories. Yep. And he brings me some new fantastic flavor every time. Some secret recipe. Wild raspberries with just a dash of lemon and lime. Mm. Good job. It's so refreshing. Is it hard to make? Yeah. You need this thing called Saft? Saft? Zero. Refreshing Saft. No calories, no sugar. Det synes vi er ganske morsomt da. At vi kan jobbe med to så ulike merkevarer. For vi må jobbe helt ulikt med deg. Og hvis noen hadde sagt til meg for 2 år siden at vi skulle til Hollywood og lage reklamefilm, så hadde jeg sagt, da kan de drite deg. Men nå skal vi snart til Hollywood, at det. Og lage en ny reklamefilm. Så det er litt moro da. Men hadde ikke vi gjort dette i 2013, tort og gått inn på noe helt nytt, med et nytt merke og en helt annen strategi for merkevarebyggingen, så er jeg ikke så sikker at det stiger i dag. Så vi må tåre og få nye bein å stå på. Og i fjor også så innleide jeg med et samarbeid med Henning Olsen, som gikk inn og i is med det merket. Og det er også et nytt forretningsområde. Så vi må tåre å gjøre nye ting, men vi må være bevisst hva vi jobber med de ulike tingene. Markedsmessig viser denne her grafen her markedsandel ut av butikk i verdi. Og i 2019, så er herifra til da, så hadde vi snittet av grafen, er at vi hadde en markedsandel ut av butikk på saft i Norge på 53,9%. Det er all time high. Og Orkla er den blåe her, vår største konkurrent. Og som de ser da, så har vi økt forspranget litt fra Asian til Nishan. Og da er vi kjempefornøyde med. Når vi ser på merket, så ekte saft, da behilt andelen sin gjennom 2019, hadde samme andel ut av butikk, zero, vokst med 2,3% i forhold til året før. Fønn vokser også, for å vise seg, sant, når du konkurrerer, når begge kjører på, så løfter en hverandre. Så konkurranse er sunt da. Og så har private label-delen gått ned. Sånn at summen av Lerum og Zero er 53,9. Og da er vi veldig godt fornøyde med. På syltetøy, så vet jeg alle at vi fikk oss en smell inn i 2017. Vi møste en stor avtale med ei av kjedene. Vi møste 1200 tonn med merkevare i den avtalen. Sånn at avstanden mellom oss og konkurrenten har vært stor. Dette er i starten av 2018, han var enda større i
2017, men ser de, vi fortsatt ikke innatte på Rema der vi var, men vi teker markedsandel. Fordi der vi kommer inn med produktene våre, får vi gode resultat. Vi har et klart mål om å bli markedsleder på syltetøy. Her er tall i dag, ut av butikk, så er Orkla desidert størst og flinkast. 36,9. Vi har 25,7. Og så er syltetøykategorien store på private label. Fortsatt. Men vi jobber på. Så nå er det vel 6 produkter i den kategorien som vi kommer med i disse dager. Så om jeg sier litt om avgifter. Nå kan jeg bli rasende. I 2019 så betalte vi 80 millioner kroner i sukkeravgift og emballasjeavgift på saften vår, som vi produserte og selgte i Norge. 62 millioner i sukkeravgift, 17 millioner i emballasjeavgift på det samme produktet. Og så laget vi også en del jus og nektar til andre, og for det så betalte vi 35 millioner i avgifter. Så totalt da, så betalte vi 114 millioner i sukkeravgift og emballasjeavgift til den norske stat i fjor, pluss moms. I Sverige, selv med oss saft, da betalte vi så mye. Null. Og hvis de har vært i Sverige og sett Zero saft i vår butikk, så reagerer de sikkert på at det er så billige der i forhold til Norge. Diffen er avgiften. Og grensehandelen øker enormt. Og da lurer jeg på om myndighetene har lyst til at vi skal ha industri i Norge. Dette er 15% av bruttoomsetningen vår. Tenk på det. Egentlig kunne de ha fått produkter 15% billigere i butikk. Og så hører jeg hver dag at produkter våre er for dyre. Dette er galskap. Jeg må gå videre, for jeg har ikke gått til å snakke om det. Finansministeren sa i år at grensehandel kunne også være bra. I alle fall ikke for norsk industri. Og det som er paradokset da, er at i den perioden fra 2005 til nå, så viser disse kurvene sukkerreduksjonen i våre produkter. Hvis jeg teker all saft vi har laget, blande ut med vatten, og så teker snitt av sukkerinnholdet i den saften, så var den i 2005 9,4%, og i fjor var den 3,6%. Og på syltetøy, hvis vi teker snittet av alt sukker i syltetøy vårt, så var det 41,7% i 2005, 32,8% i fjor. Og jeg tør nesten ikke å si hvor mange millioner kilo sukker vi bruker mindre nå enn vi gjorde. Jeg lurer litt på hva vi drar på med her. Men det er trendene i samfunnet. Sunnhet. Veldig fokus på null kalorier. Og dette har vi klart ved å komme med nye produkter uten tilsatt sukker eller søtning. Og redusere alle produkter som vi har. De originale. Så nå har vi kjørt alle produkter, de originale som vi har eksisterende, har vi redusert sukker. Nivået, så mye som vi tårer. Nå tårer ikke vi mer, for da går det utover smaken. Og det er derfor vi må komme med nye ting. For nå har vi ryddet i eksisterende portefølje. Og så må vi på banen med nytt, hvis vi skal klare å holde oppe verdien i markedet. Og i Sverige, her er bildet fra butikk i Sverige, så selgte vi faktisk 1,7 millioner liter med Zero i fjor. Det er veldig moro. Og dette kom som en følge av at vi mistet avstand på syltetøy, for vi måtte ha flere bein å stå på. Så vi får se hva Sverige blir. De spør jo om både is og brus i den serien. Så det er kjempespennende. Så det var litt stående, tøft, men vi kjører på. Fordi vi er nødt til å investere i markedet hvis vi skal overleve. Så inn i 2020 da, så har vi altså 14 nye produkter i dagligvaremarkedet og 1 i stor husholdningsmarkedet. Og jeg tror 13 av de er her i dag, så det er bare å smake.
Og det er også slik her etterpå da, at vi har ikke tenkt å ta med oss dette hjemme, så de kan lønne det ikke. Og det er klart det er risikabelt, og jeg har tenkt at det er for mange produkter nå. Klarer vi å ha fokus. Sant? 14 produkter er masse. Men vi har likevel valgt å prøve det for å fornye på en måte de eksisterende porteføljen våre og komme med to helt nye konsept. Og de to nye konseptene er jo Zero Brus og Smoothie Pålegg. Og det er på en måte der vi legger inn markedsføringsressursene våre. Så vi kommer med, for å presentere de produkter vi kommer med, så kommer vi med to nye smaker i uten tilsatt sukker-serien vår. 97% råsaft. Den serien er i vekst, fordi det er uten tilsatt sukker. Den originale saftserien vår, den går tilbake, fordi det er tilsatt sukker. Så det er en helt klar trend i markedet. Så kommer vi med pannekakeklem og vaffelklem. Her rydder vi porteføljer da, for at vi hadde jo jordbær og bringebær og jordbær lett og bringebær lett og blåbær, eple og tyttebær. Nå har vi bare jordbær, bringebær og disse to. Så det er like viktig å ta ut produkt og så komme med nye. Så vi har faktisk tiket ut flere enn vi kommer med. Og da er de glad for på lager. Så vi må tenke hele verdikjøen, sant? Og grunnen til at vi for eksempel her da, og tok ut lettvariantene, det er for at vi har sukkerredusert originalen. Og da begynner de å bli så like, at det er ikke vits å ha to. Så det er viktig også å rydde. Og her jobber vi også med flasker. Fordi den er litt sånn bærekraftig, ikke helt på topp, for at det er vanskelig å få av korken og skåla før du leverer den i plast. Så de får vente en stund, så får vi se hva som kommer. Så kommer vi med to originalsyltetøy uten tilsett sukker. Her er det kun 40% bær. Og her er målet sukkerfritt til folket. Fordi det største segmentet fortsatt er det originale syltetøysegmentet som er 40% bær og minst 40% sukker. Og der er det mye sukker. Så da tenker vi at hvis vi klarer å ta frem et produkt som smaker like godt som det med sukker, så ikke tilsatt sukker, men søtning, så bidrar vi til den helsegevinsten. Og når vi utvikler nye produkter, så vi bruker masse ressurser på analyse av forbrukeren. Snakker med forbrukere, viser de produkt, design, snakker med kjedene, masse. Og så blir på en måte det endelige resultatet en balanse mellom analysene, for at det er ikke alltid lurt å tro helt på de forbrukeranalysene. Vi må også bruke magefølelsen og erfaringen og den sunne fornuften, som jeg kaller det. Men det vi har sett her, da, det er at skepsisen til søtstoff, kunstige søtstoff, blant befolkningen i Norge, den går ned. Fra, det var 70% som var skeptiske i 2011 og 2017, 63. Mens skepsis til sukker, den er stabil. Så det er mer aksept i markedet for søtstoff. Så det er vi veldig spente på. De må smake. Det er veldig godt for å være litt beskjeden. Så kommer vi med i store solningsmarkedet 1 kilo eplesyltetøy. Det er for at vi tok vekk 3 kilo spann i, og så ønsker kundene fortsatt eple. Så det er til institusjoner, hotell og sånne ting. Og så på Zero så kommer vi med to smaker. Det er jo en serie som hele tiden skal ha noe nytt. Forbrukeren skal alltid ha en ny smak. Det som vi merker nå når vi teker ut smakene, det er at noen forbrukere blir helt galne. Fordi vi teker ut favorittsmaken. Så nå er det masse på sosiale medier til oss. Hvorfor tok de ut granatepple og blåbær, for eksempel? Det var den beste. Jeg vil ha den tilbake. Så det er masse engasjement blant forbrukere. Så skal jeg si litt om de konseptene, for nå går vi inn i bruskategorien etter. Fra å drikke hjemme til å drikke på farten, og ferdig drikk tilsett kålsyre. Og grunnen til at vi gjør det, er at det
den merkevaren da, der er forbrukeren helt tydelig på. De skjønner hva det er. Det er null kalorier. Så vi prøvde oss med is, og da har med Henning Olsen, og da har gått veldig bra. Skjer med en ny smak der i mai også, på is. Og så tenker vi at nå skal vi prøve brus. Da prøver vi å differensiere oss i kategorien som er mer spennende og tydeligere på null kalorier enn de vi konkurrerer med. Fargene og navnet. Og så får vi se hvordan dette blir mottaket. Vi ypper oss litt da, i pressemeldingen. Tok litt i. Det er ikke helt likt oss å ta i så mye da. Men vi fikk oppslaget. Og jeg snakket med sjefen i Coca-Cola den dagen. Så han ønsket oss velkommen tilbake i brusmarkedet da. Men det er klart, det er små volum vi snakker om i forhold til cola og Pepsi også. Men det er kanskje store nok volum for oss til at vi kan skape lønnsomhet i bedriften. Så det blir spennende. Og her har vi en liten sånn... California! Salgsfilmen da, til den store sommerkampanjen som vi kjører på Zero fra mai og juni. Da kommer det også en ny smak. Og da kjører vi på med ny reklamefilm også. Den blir morsom. Den forrige var jo saft. Så nå skal vi jo, vi driver jo å lage brus. Så får de tenke selv. Så det gleder vi oss til. Det er litt tidlig enda, og liksom mange spør hva er produkt i mottek i markedet. Det er alt for tidlig enda. Men for at det er ikke kommet ut i alle butikker, det er på vei ut og skal sette seg der. Men om en måned eller to så har vi en liten pekepil. Nå trekker vi hver vek da, ut av butikk for å følge med hvordan det går. Så er det smoothie pålegg. Da tenkte vi at her er jo målgruppen av mødre som er opptekne av at ungene skal ikke ha sukker og søtning i produktet. Så da tenkte jeg at hvis vi gir ungene frukt og bær uten sukker, uten søtning, så får vi da spesielt mødre til å kjøpe produktet. Og hvis de opplever produktet som sunt og det smaker godt, så eter de det i hverdagen. Så da har vi liksom kommet frem til gjennom masse analysearbeid, og jeg fant faktisk en foil der den første ideen til dette produktet, den kom i 2014. Så fra 2014 og frem til nå så har det vært mange vrier på dette produktet, til vi kom frem til dette da. Og det som er kjekt her er at vi har fått et samarbeid med Samira Lekal. Hun er overlege på sykehus på Østlandet. Og hun jobber i et prosjekt som heter Sunnere barn, som prøver å få opp ernæringskvaliteten i barnehage og SFO. Og hun anbefaler produkter. Og vi har også et samarbeid med Katrine Borgsenius, som er ernæringsfysiolog. Og hun sier at det er et problem at folk eter for lite bær, og smoothiepåløy kan i alle fall være med og bidra litt. Så det synes vi er kjekt. Og her kjører vi også en stor kampanje i sosiale medier etter hvert. Det er viktig. Og så har vi også laget noen sånne filmer som skal ut på eteren. Smoothie! Smoothie-pålegg fra Lerum. Smooth i frukostblandingen. Høyre, hvem det er? Lokal. Så det er viktig.
Så det sier ikke at vi kommuniserer på de to ulike merkevarene. Det er liksom to ytterpunkt. Og det er kjempemoro. Så da var vel det vi hadde 14 produkt pluss 1 til stor sånning. Ja, vi har litt tid. Spesielt lokalt til seriestart. Så kommer vi med Lerum sprudlande. Vi bytte ut ståpå med sprudlande eple og blåbær og eple. Og så håper vi at det etter hvert skal bli nasjonalt sortiment. Men vi tester det her. Så det skal bli klart i første seriekamp her på området. Yes, spørsmål. Smaker der. Spørsmål. Altså det er risikabelt det vi driver med nå, men det er også risikabelt å ikke gjøre noe. Ja. Ja. Ser du om noen av konkurrentene deres driver med samme type sånn glidning mot altså åttelig driver de plutselig på eller bytte og syrte ta i seg inn i ulike andre segment, for å si det sånn? Nei, jeg vet ikke helt. Det smoothie er vi alene om akkurat nå. Men vi ser jo hvordan de jobber i butikk nå da. For de har skjønt at vi kommer med masse. Så vi prøver jo ønskeplasseringen i butikk på smoothie-pålegget er jo ikke i syltetøyhylla, men i påleggshylla. Sånn, for det er ikke syltetøy, det smaker ikke syltetøy. Hvis de har smakt det. Det smaker smoothie. Så vi må på en måte lære forbrukeren hva det er for noe. Da. Og det er også viktig. Sånn at forbrukeren skjønner alle forskjellene. Det er jo, når du går ned på meny og skal ha et syltetøy, så kan du bli forvirret. Sånn, så det er noe med å rydde litt i segmentet i hylla også. Og da prøver vi nå å gjøre, så får vi se om vi lukkes. Sånn at det blir enklere for dere å ta valget. Og målet er at vi har et syltetøy for alle. Så noen skal ikke noen skal ha masse bedre og ikke sukker. Noen skal ha det gode, gamle, originale. Noen skal ha smoothie og så videre. Og ja, også skal du finne et du liker, uansett hvem du er. Det er målet. Og så har vi allerede begynt å tenke på 2021. Så vi har besluttet de neste smakene i manga-serien, før vi vet om markedet tar imot det. Men vi er nødt til å ligge så langt før hvis det skal bli godt nok. Så det er spennende. Så akkurat nå så drømmer vi med årsavslutningen for 2019, og så lanseringen for 2021, og nye produkter for 2021. Så det er kjekt. Det er spennende, og det er stor entusiasme internt. Så det er kjekt. Ja? Ok. Supert. Alltid inspirerende å høre på Lerum sin historie. Det er flere i kommunen som lager varer ut fra landbruksprodukt. Ja. Her har du en kaffepose fra ja. Som du får kaffebrenneri. Tusen takk. Så må vi takke til publikum for godt møte. Det var all time high. Husk at det er fortsatt. I morgen så har vi et lignende arrangement i Balestrand, der Norsk Brevmuseum kommer på besøk. Torsdag så arrangerer vi som næringshandel i Sogndal kommune et innstillingsmøte på strategisk næringsplan på Sogndal Hotel klokka 7. Og neste onsdag så kommer Eivind Dahl fra DAKO for å fortelle om hvordan han kom seg inn på og ble verdensledende innenfor sukkerskrueproduksjon. Så velkommen tilbake til en arrangement og koser deg med Lerum-varer. Så da er vi bare å ta med seg. Her står det masse, og det er masse produkter på bordet, og det er bare å nappe med seg. Jeg skal ikke se opp hvem som teker ikke.